Takk, president. Det ble sagt fra Senterpartiet og representanten Myhrvold før i dag at Høyre sin strategi det var å sitte stille i båten, og det gjør vi ikke. Vi tar tak, og så får vi båten fremover. Det er det som er Høyre sin strategi, president. For vi sitter ikke stille i båten når vi ser at helsekøene øker. Så gjør at flere må sitte og vente på å få behandling, og må vente enda lenger for å komme tilbake igjen til hverdagen. Og det er derfor vi sier at når vi ser at det er ledig behandlingskapasitet ute hos private aktører, så vil jo vi i Høyre ta i bruk den kapasiteten, fordi vi er opptatt av at folk skal få helsehjelp når folk trenger hjelp, ikke om det er privat, offentlig eller ideell. Og når vi nå går inn for å avvikle fritt behandlingsvalg, så gjør jo det at fra nyttår så forsvinner det behandlingsplasser innenfor rus og psykisk helse. Så gjør at de som sitter nederst med bordet, må sitte enda lenger nederst med bordet, fordi de vil ikke ta i bruk den kapasiteten som er. Og det er jo kanskje det som er den store forskjellen da, president, på Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Høyre. Det er det at vi mener at pasienten skal få raskest mulig hjelp. Ikke fra hvem den skal få det. Det viktigste er at den får hjelp den trenger hjelp, og at det skal være god kvalitet på den hjelpen. Og vi har vist at den politikken fungerte. For i løpet av 8 år med Solberg-regjeringen, så gikk de gjennomsnittlige ventetiden ned med 11 dager. Størst innenfor rusbehandling, der den gikk fra 66 dager til 33 dager, fordi vi hadde fritt behandlingsvalg, fordi vi hadde innsatsstyrt finansiering. Så vi har vist at den politikken som vi også foreslår her i dag, den fungerer også faktisk, president, og det burde en kanskje også se på når helsekøene øker. Og vi sitter heller ikke stille i båten når vi ser at det fortsatt er aldersdiskriminering i samfunnet vårt, og at det fortsatt er dårlige forhold i eldreomsorgen. Og vi har faktisk passert 1 million alderspensjonister i landet vårt. Og da burde jo kanskje regjeringspartiene være opptatt av å svare i løpet av denne debatten her på hvorfor en avvikler eldreombudet som det viktigste talerøret, hvorfor en ikke vil gjøre mer for å forebygge og redusere ensomhet, hvorfor en ikke vil at eldre som vil og kan skal få lov til å jobbe lengre i staten, hvorfor en kutter i digitaliseringsmidler for at folk skal mestre digitale verktøy, hvorfor en i utgangspunktet ville kutte i heldøgns omsorgsplasser, og hvorfor Senterpartiet, som er opptatt av distriktene, kutter i tilskuddsordninger for flere tilrettelagte boliger for eldre i distriktene. Og vi sitter ikke i ro i båten når vi ser at det fortsatt er uklare ansvarsforhold og forskjell i behandlingstilbudet innenfor habilitering og rehabilitering i kommunene. Der hadde Solberg-regjeringen en opptrappingsplan. Vi har fremmet et forslag fra Høyre i dag om å be regjeringen vurdere en rehabiliteringsreform, og det vil jo heller ikke Arbeiderpartiet og Senterpartiet gjøre. Så vi tar båten fremover, vi sitter ikke i ro i den.